Hei igjen, og da skal vi prøve å dra nytt. Dette er uten kameralys. Den har vit balansen litt feil. Den jobber av og til litt med hvitbalansen. Nå ser du at den blir helt... Der fikk jeg. Så det blir helt gult etter den. Ikke top-notch kamera, for å si det sånn.